med familien min. Åja, du er med familien din, ja, ok. Har du eventuelt mulighet til å ringe opp igjen senere i dag? Ja, jeg får se da. Ja, ok. Ja, nei, men er det mulig å bare stille et raskt spørsmål? Ja. Ok, ja, fordi mener du at pedofili er galt? Jeg fikk ikke med meg hva du sa. Ja, jeg bare lurte på, mener du at pedofili er galt? Nei, jeg synes ikke det. Nei, du synes ikke det? Nei, men det er veldig flott altså. Da tror jeg vi kan ha en veldig givende samtale senere om, om dette med pedopride altså. Så får du kose deg med familien. Ja, okay. Og husk, ha en meget god pedopride. Adieu.